Ja, nå står jeg altså på Steilneset her I Vardø. Og nå skal vi ned og se på heksemonumentet. Som dere ser så ligger det nede ved vannkanten. Så nå skal vi spasere ned. Nå skal vi gå inn på dette heksemonumentet. Så skal vi se på minnetavlene som henger her inne etter de som ble brent. Og da ser vi at her det en gang, en lang hall. Og bortover her på hver side så henger det tavler med navn på de som har blitt brent. Ser vi en kvinne som hadde kastet trolldom over barn og to geiter med døden til følge blant annet. Så her, alle de som de tavlene som henger på sidene her, det minnetavler etter de som har blitt dømt da til ild og bål. De ble brent til De ble dømt til å bli brent på bål. Forferdelig henrettelsesmetode. Og det var ikke bare kvinner, men det var også menn. Og det ganske mange som dere ser. Og dette var altså noe som ble praktisert her I Vardø. Da på 1600-tallet. Her kan vi se hele gangen, hele denne hallen, hvor det henger da tavler på hver side med navn på de som ble dømt til ild og bål og grunnen til det, hva de hadde bedrevet og så videre. Ikke bare kvinner, men også menn. Og så skal vi da videre gå bort nå og se på det selve heksemonumentet som inne I denne svarte bygningen her. Denne svarte bygningen som av sota glass, svart glass. Kommer vi inn her, så ser vi altså at det brenner en ild her inne. Her ser vi da flammen. Bakgrunnen der så kan vi se den lange hålen som vi nettopp har vært inne I, hvor alle minnetavlene henger.